Det må ha vært både himmel og helvete omtrent samtidig, fordi artistkarrieren i Kartellet, det går jo bare en vei. Også livet går... Det var ingen himmel, det var helvete og helvete. Var det ingen glede i... I å være liksom högst upp på gangsterrap-himlen med, du vet, 7 polisenheter efter dig, fiender efter dig, gå ut. Alltså, nej, det var inte det. Det var ingen himmel i det alls. I 2022 ble 63 personer drept med skytevåpen i Sverige. Mange av drapene fant sted i og rundt Stockholm, og linkes til det mye omtalte rappemiljøet. Stadig oftere trekkes det koblinger mellom rappmusikk og kriminalitet i Sverige. I denne utgaven av Plusprat skal vi møte en av de som har tilhørt dette miljøet, og som var en av de første som ble omtalt som gangsterrapper i Norden.